Det här är spörretimmen i Matte 100. Så ni kommer till att lägga upp timmen är att ni ser lite nu introduktionsvis. Inledningsvis och ser lite om examenen och lite praktiska ting. Och dock kan ni spörre att det kvart om ni vill, men också lägga upp till lite spörsmål helt på slutet. Men som sagt, det är bara lov att avbryta med när som helst också i inledningsvis om ni har spörsmål. Det här är faktiskt första sidan vår. Och det är nu på torsdag klockan 9 till 1, alltså 4 timmar. Det är I som är kontaktansvarig här i Molde och Terje bak I Kristiansund. Och som ni säkert vet, det är detta som hjälpmedlet. KD står för kalkylator med data. Data, det betyder att det bryr mig inte om, uansett om någon har lastat in memorin med mycket grafer och features, så är inte det så intressant för oss. Det vill inte hjälpa docker på examenen I år. Och för att slippa att examensvakten ska gå runt och tömma minnet av alla kalkisar, så bara tillåt det här, för det vill inte göra något till eller från. Formelsamling är också lov. Och I den sammanhang så kan vi se på kompendiet vad som står där. Och så hjälper milde examen. Nu är på sida 11 I kompendiet. Dere trenger ikke slå upp för jag bara läste högt. Och där står det följande. Godkänd kalkis och formelsamling. Och när det gäller formelsamling så är det kun originalversion som dere köper på tryckeriet som lov att ha med. Och grunden till det är det att för att slippa att examensvakten ska gå igenom alla sammen alla formelsamlingarna och checka att det inte är extra papper och sånt inne. Så gör vi på den måten och så har vi gjort det tidigare år och det är det bästa så slipper vi att rota veck så mycket tid på det. Så kun 2014 version och då kan inte bruka fjorårets version för det att jag har lagt en nya formler och gjort korrektioner och sånt ting. Och några nya formler som inte står på 2013 formelsamlingar. Så det kun årets formelsamling som köpes på bokhandeln. Som är lov att ha med på examen. Så att du inte manglar någon formel. Och om du inte har det, jag hoppas att alla har det, men om du mot förmodning inte har det så är det på bokhandeln. Det är bara att sända en mail dit så får du tillsänt med en gång eller bara gå dit efterpå. Det är faktiskt lov att skriva egna notater. Och det är inte poängen då att skriva över hela exemplar och sånt, men sånt som vi har gjort I timmen. Alltså 90% av det jag har skrivit på tavla står ju I kompendiet och sånting, men de sista 5% har vi skrivit direkt in som inte står där. Och sånne ting egna notata är lov att ha med. För exempel så hade jag en väldigt sån uofficiell namn på en del sånne formler I finansmatematik. Putte pengar I formel. Nej, putte pengar I banken formel. Spare, sätta av pengar till sparingformel. Och sånt sån heter det inte I matematiken, men det vill hjälpa oss. Och såna private eller egna kommentarer är självklart lov. Understrekningar och pilar och sånting är helt ok. Kanske lite figurer och sånting. Vi har den där figurer I finansmatematik. Väldigt förenklat sagt så hade vi två situationer, det ena var sparing. Och då hade vi en formel tror jag. Så vi gick igenom hvordan föreläsningsnummer var det som vi sa var speciellt viktigt. 607 ja. Så visst vi går in på 607, där ser du faktiskt att det står. Ser du att det står viktigt där, så trycker vi på den. Och så tar den här på HD. Dere ser ikke dette der nå, dere har ikke sjans å se det, men 607, der laget vi noen figurer som illustrerte tidslinjer på sparing. Den står der, dere har ikke sjans å se det, hverken dere som på video eller dere som her nå, for dette litt dårlig oppløsning på den der, men dere går inn på 607 og ser figuren. Der gjorde vi det ene, men det ene var sparing, og så vi bare på 3 semester, da, for da skjønner vi tegningen bokstavlig talt. Så hadde vi en tidslinje for sparing, Och att vi har spart så får vi självklart utbetalt det vi har spart upp. Och då hade vi en ny tegning som var andra vägen. Och såna små ting kan vara grejt att skjuta in I kompendiet.
Målformer er bokmål og kun bokmål. Noen generelle råd. Skriv rett inn. Ikke bruk så mye tid på kladding. Det bestemmer dere for så vidt selv. Om dere foretrekker å kladde, så helt ok. Men det greit å bare prøve å føre rett inn, og hvis det ikke går så bra, så det bare å bytte ark. Men om dere virkelig ønsker å kladde først, så det dere som bestemmer selvfølgelig, men det kan ta litt lengre tid. Og kladdark blir ikke da sensurert da, men det lov hvis dere har et ark sånn som det her, og så gjør dere det meste, så gjør dere en liten feil her, så setter dere bare en liten strek over det som feil, slik at dere slipper å gjøre hele arket om igjen. Men hvis 90% av arket, hvis dette feil og bare dette riktig, da kanskje lurer det å ta et nytt ark. Men det selvfølgelig bestemmer dere selv. Men hvis det sånn det her, at her arket, og så satt vi bare en liten strek sånn, så slipper du å skrive alt dette om igjen. Men det vurderer dere selv, hva dere synes er mest hensiktsmessig. Det er i år så er det 4 oppgaver. Noen av de 4 er litt mer å gjøre enn andre, men grovt sett, det er ikke ekstremt stor forskjell på dem. I en forstand at det er noenlunde like mye å gjøre, men jeg tror i hvert fall det er kanskje noen oppgaver litt mer å gjøre enn andre, men grovt sett 4 oppgaver som er noenlunde jevnstor. Så da, og gjennomsnitt har 1 time per oppgave. Men det kan godt hende at dere bruker 1,5 på en oppgave, og så bare 1,5 time på en annen. Det kan godt hende. Greit. La oss være realistisk nå, og se hvordan vi skal disponere tida vår, hva vi har igjen. La oss telle dagen i dag, mandag. Så vi har mandag, tirsdag og onsdag. Det betyr at vi har 3 dager. Vi har ikke all verden til tiden, så vi må disponere de 3 dagene riktig. La meg komme med et forslag til hvordan vi skal disponere de 3 dagene. Mest mulig regning. Nå er det mengdetrening, så nå er det bare å regne mest mulig. Ikke begynne å se videoer nå, for den tida er forbi. Nå er det kun regning, og det er regning av gamle øvinger og eksamener. Men igjen, la oss bare ta enda et hakk opp i realitetsnivå. Vi har 3 dager, da greier vi ikke å regne gjennom alle 6 øvingene, og vi greier ikke å regne gjennom alle, hva det er, 4 eller 5 gamle eksamensoppgaver som ligger ute på Himmeldex. Vi greier kanskje, men la oss si da at vi er litt forsiktige, vi greier i hvert fall 1 eksamen per dag. Det betyr at vi greier 3 eksamener før den store dagen. Så jeg vil ha gjort da at hvis dere simulerer eksamen og setter av 4 timer, og så gjør dere en gammel eksamen i 4 timer, så jukser dere ikke da, altså dere ser ikke på fasiten, for greier dere ikke oppgave, så greier dere ikke oppgave, og det er mye bedre å gå på den smellen da selv enn å gjøre det på torsdag. Så hvis dere går på en del smeller i dag, morgen og overmorgen, så kan det være bra, for da, åja, det var det jeg ikke greide der, det skal jammen med greie nå. Jeg håper at dere får den opplevelsen, så derfor så er det bra om dere får litt, at dere får et lite støkk. Så sett av 4 timer, altså ikke juks, bruk formelsamling og kalkis, ingenting annet. Og så går dere gjennom de 3 nyeste eksamenene som ligger ute på Himmeldex. Tre dager igjen. Disponering. Disponering av tiden. 1. Regn gjennom de 2 nyeste eksamenene. Altså, da skriver jeg her 4 timer. Så la oss si at vi gjør en eksamen i dag og en i morgen. Eller etter en sånn, det bestemmer dere selv. 2.
regn gjennom. Øving 6. Vi greier ikke å regne gjennom alle 6 øvingene, og det som var i øving 1, det var jo stort sett algebra, algebra, altså som vi nå, når vi ferdig med kurset, på en måte skal ha litt mer i blodet i hvert fall enn før. Slik at eneren, det på en måte forutsetter i at vi kan en del av det, og flytte over på andre siden og dele på samme tall på begge sider og sånne ting. Derfor så må vi være litt mer brutalt effektivt nå, og litt kynisk i forhold til eksamen, og begynne bakerst. For det er bare 3 dager igjen, vi greier ikke å gjøre all verden. Man kommer gjennom den der, og grunnen til det at her er det 2 Lagrange-oppgaver. Det var altså, hva det var, 7 og 9 tror jeg da. 7 og 9. Og det er på en måte den eneste Lagrange-øvingen vi fikk. Slik at de kan være grei å se litt på. Ja, hvis vi tar og går og ser på en eksamen her, la oss bare se på, det her er eksamen fra, ja, det var nå i sommer, altså konteeksamen. Og jeg bare blåser den her litt opp, for selv om det er A, B, C, D, E, F, G, H og så videre på gamle eksamener og for så vidt også øvinger, så merker jeg en ting, det er nesten bare korte oppgaver og korte svar. La oss bare se på det her. Dette er øving 1. Dette er hele oppgave 1. Så vel, selv om det er mange oppgaver, så er de fleste kort. Og hvis du bruker 2 sider på en oppgave, da må du tenke deg om, da er det ikke sikkert at du er på rett spor. Med unntak av noen eksempel, som for eksempel Lagrange, der det faktisk var litt regning, men det skal jeg komme tilbake til. For der tror jeg det var en side, eller kanskje en halv faktisk, med regning. Men vi ser her, den er veldig kort. Den her er veldig kort, B1. C1 er veldig kort. Og her er det noe derivasjon. Du ser at hvis vi tar bare oversiktsbildet her, så ser vi at det der, ikke sikkert dere ser dette, men det er maks en halv side, altså godt under en side, altså bestandig på alle deloppgaver omtrent. Og her er det bare 2-3 setninger. Det er bare dette her, så du ser det er veldig kort. Prosentvis økning dette her. Kort. Hvis vi tar og går da på øving 6, der, så ser vi her på Lagrange, og grunnen til at vi tar opp den er å vise et eksempel på ting som ikke er så kort. Og hvis vi ser på Lagrange, så kan vi huske på en ting. Det å, når vi bruker Lagrange, det er å optimalisere under en bibetingelse. Hvis vi for eksempel, jeg har den der favorittfiguren min da, Lagrange. X og ja, F av X, Y. Skal vi kalle det noe annet da, kanskje vi skal kalle det ja, Z er like utility for eksempel av X og Y. Hvis vi har den der nyttefunksjonen med taxisjåføren som skulle bruke begrenset med penger på pølser og bensin i løpet av arbeidshelg. La oss si at utility-funksjonen ser sånn ut, og da er selvfølgelig maksen der oppe, det ser vi. Sånn uten regning, det forstår vi. Men hvis vi har en begrensning, der nå, så vi har for eksempel en budsjettligning, G av X og Y lik M, det betyr at da må vi være på den blå der, da må vi være på den linja. Altså vi kan ikke være hvor som helst på utility-funksjonen U, altså vi kan ikke være der. Det tillater ikke budsjettet vårt, det tillater ikke bibetingelsen vår. Så vi må være på den blå. Så nå skal jeg ta figuren over her, og så sier dere stopp når jeg skal stoppe.
på det punktet som er maks, gitt at vi skal være innenfor der. Der, ja. Slik at det å maksimere den her utility-funksjonen, men under den blå betingelsen, denne, det er der. Og det er det vi bruker Lagrange til, nemlig å maksimere noe, men med en begrensning. Og det kan være en logistikkbegrensning. For eksempel, vi har ikke nok manpower. Vi har ikke nok material til å produsere så mye vi vil. Husk akkurat en Moxie-oppgave. Det er et eksempel. Vi har begrensninger. Det var det. Og hvis vi da ser da slik at, og da er det Lagrangen, ser du, vi skal optimalisere. Og Lagrange, det er da Lagrange-funksjon. Det er da f av x og y er lik utility-funksjon minus, er dere som husker det i hodet? Hva er Lagrange-funksjon? Det er det her i Lagrange. Lagrange, det er den karen der. Vi burde egentlig kalt den for L, mener jeg, men boka har gjort det F, så da gjør vi av det. Utility-funksjon minus, og hva skal stå her? Lambda, ja, gange G, ja, av X og Y. Skal vi skrive noe mer? Ja, men hvis vi ser på løsningsforslaget, så har vi en minus M her. Ser du? Har du skrevet rett på tavla? Hva så er riktig? Tavla eller løsningsforslaget? Begge deler er riktig, ja. Det er helt rett. For vi kan bruke begge Lagrange-funksjonene. Hvorfor spiller det ingen rolle at vi har med et ledd der, eller ikke, da? Yes, når vi deriverer Lagrange, så forsvinner det der, for det er M-en er jo en konstant, for eksempel 1200 kroner, og landaen er bare en konstant. Så det leddet der vil bare forsvinne. Gjør dere kjent med formelsamlingen? Alle sammen, ta formelsamlingen og gi meg et sidetall på hvor Lagrange-setningen står her i formelsamlingen, for det må vi kunne sånn umiddelbart på eksamen, slik at vi slipper å begynne å lete etter det her. Et sidetall på formelsamlingen, så skal jeg finne det her sammen med dere. Hva du sa? 77, ja. Det er faktisk helt bitter ende. Der ser vi Lagrange. Der ser vi Lagrange. Og hvis dere har trøbbel med Lagrange, det viktigste er å ikke skrive blankt, for da har ikke sjans til å gi dere noen poeng. Altså er det blankt, så har ikke muligheten til å være snill engang. Da blir det null. Man prøver å skrive i hvert fall noe. Hvis dere synes Lagrange er vanskelig. Og her står det jo i formelsamlingen oppskriften på hva vi skal gjøre. For hva er steg 1? Hva er steg 1 i Lagrange hvis vi skal finne maksimumen? For vi skal da finne den x-en, den her x0 for eksempel, og den her y0, som gir maks utility. Altså det er denne vi skal finne. Skal finne, det er x-en, ja, og y-en. Og hva er kokebokoppskriften for å finne, bruke Lagrange-metoden? Steg 1. Skriv opp, ja. Og skriv opp hva? Lagrange-funksjonen. Det har vi gjort her. Det er på en måte steg 1. Ferdig. Og så må vi sette inn for u da. Eller whatever, hva det er her. Ok. Og hva er steg 2? Hva er steg 2 i Lagrange? Derivere, ja. Men det er en ting. Vi skal derivere ikke bare i x-retning, men også i y-retning, ja. Fordi at her har vi en tredimensjonal. Det betyr at den skal være null både i den retning
og i den retning. Som skal være flat uansett hvilken retning vi går, både X og Y. Slik at det to ting som skal være derivert eller lik null i begge retningene. Man legger merke til en ting, det ikke U-en, så skal den derivert av U-en som skal være null. Men det der bort den derivert av hva for noe? Den derivert av Lagrange vi skal derivere. For du ser det store F som står her, og det altså Lagrange. Vi burde kalt den L kanskje, da. Men det Lagrange vi skal derivere, ikke funksjonen selv, for den en del av Lagrange. Vi må også derivere en karen der. For å ta hensyn til at vi har en begrensning. Ja, jeg skal bare se, her var jeg Lagrange-oppgave fra en tidligere eksamen. Noen som husker den der figuren der? Her er en Lagrange, sånn så den ut. Men i forbindelse med Lagrange, hvorfor tror dere jeg har tegnet den figuren der? Hvorfor illustrerer den der? Hva har den der med Lagrange å gjøre? La oss se hva som skjer her. Her er på en måte veien. Den tjukke streken her er på en måte veien. Det er streken her. Streken her og så videre. Oi, sånn. Der. Og poenget er at politiet vil at vi skal følge den veien. Det er den vi er nødt til å følge. Og hvis vi ikke gjør det, så kommer politiet og tar oss til det her. Hva har denne her med Lagrange å gjøre? Hvorfor er dette relevant i forbindelse med en Lagrange-oppgave som vi hadde for et par år siden? Du må være innenfor bibetingelsene, det er helt rett. Det betyr vi må holde oss for eksempel da, innenfor budsjettet. Vi har ikke lov å gå utenfor budsjettet, da kommer politiet og tar oss. Så det her illustrerer bibetingelsen som er denne. Og bibetingelsen er innebakt i Lagrange. Så regn gjennom øving 6, for der har vi to Lagrange-oppgaver. Og vi kan også se litt på andre øvinger, da, som øving 1 og 2 og sånn. Det er øvinger som vi har det er stort sett algebra som vi håper vi har under huden nå. Men hvis vi ser på for eksempel øving 3, så er det en del aspekt også. Hvis vi husker den første oppgaven der, i forbindelse med Møretank, som produserte varmtvannstanker, så var det også litt, på en måte en litt komplisert måte å gjøre rette linjer på. Men hvis vi er litt brutale og går rett til fasiten, så ser vi da at fortsatt så er det sånn at oppgaven er veldig kort, men her var det litt lengre. Og grunnen til at jeg nevner dette her, det kan dere spekulere i, men det er da at det er noen oppgaver som kan være litt lengre. Selv om de fleste er ensetningsløsninger, kanskje to setninger med regning og så ferdig, så er det noen unntak til det. Det ene er Lagrange, og det andre er det her i forbindelse med det å løse et lineært programmeringsproblem, altså et såkalt LP-problem, og det er noe dere kommer til å komme borti allerede våren, tror jeg, faktisk. Hvis dere ikke allerede har vært borti det, så kommer dere borti det til våren. Så derfor så er dere nå forut for dere tid. Men det her er egentlig, det er jo bare rette linjer. Det her er jo bare rette linjeoppgave, men vi gjør litt mer ut av det. Og hvis vi ser på det her,
går rätt på lösningen igen så ser du att den här den var faktiskt lite mer än en halv sida och 3 6 9 satsningar så den var lite längre. Så hvis vi går till nästa uppgave så var det en värdetabell och det att kunna plotta funktioner, det är viktigt. Vi måste kunna plotta funktioner. Och när vi har en funktionsvärde så sånt som här nu så har vi det att här ser du att vi har en funktion som vi löst ut att x2 som funktion av x1 är lik a gånger x1 plus b ett eller annat sånt på den formen. Och det här är i rätt linje. Och då väljer vi x1 av för exempel 0 100 200 300. Då har vi väljer x:an och så måste vi putta in x:an här och regna ut tillhörande funktionsvärde. När vi gör det, sätt in x1 lik 0, då blir x2 300. När x1 är 100 så är x2 200 och så vidare. Och då plottar vi detta där. Och då plottar vi tre rätta linjer och då ser vi att här är det lite mer arbete. Så kör du om någon uppgåva gör du på 5-10 minuter så kan det hända att någon uppgåva tar lite längre tid. En plott uppgåva vill kanske göra det, ta lite längre tid. Så då ja, spørsmål du har med fargeblyanter? Nei, det tror ikke du trenger. Jeg bare har det farget her, slik at det er enkelt å se det, men det er ikke noe krav altså. Bare skriv piler på at det her er den ene x-en og den her andre x-en. Du ser at jeg skriver på hva det er her, sånn som dette da. Men nei, du trenger ikke fargeblyanter. Det går helt fint med vanlig penn. Og så ser vi på neste oppgave. Da skal vi skravere området. Og hvis vi går og ser på oppgaven, så ser vi at her är det mindre än. Vi måste hela tiden hålla oss innanför ramen. Och det att hålla oss innanför ramen betyder en mindre än här i detta tillfälle i vart fall. Och den tillhörande grafiske, vad det betyder i grafiske världen, så betyder att vi måste vara nedanför alla linjerna, alltså i skraverat område. Och det här var en hjørnelösningsoppgave att okej, vi ska finna maximumen här. Så var det att finna lösningarna för alla hjørnene och den här har fyra hjørner. Det behöver inte vara, det kan vara flera hjørner. Men vi tar inte så fryktelig många hjørner då för att hvis vi skönner hur det är med fyra hjørner så skönner vi tegningen, det är bara mer arbete. Och då måste vi regna ut alla dem. Och så finna ut funktionsvärden och finna ut vem som ger störst täckningsbidrag här i detta tillfälle. Får den bedriften mer i tank. Grunden att jag nämner detta här, det är det att det finns uppgifter som är mer än en satsning. Det finns uppgifter som är som löses trängs lite mer tid än 5 minuter och en plott uppgift är ett exempel, Lagrange ett annat. Så då tar jag och ser på den där tror jag. Det är i år så är det en del fotnoter och hvis du ser här så är det en fotnote. Lägg märke till fotnoten. Inte glöm dem för att en uppgave utan fotnoter kan verka fryktligt vanskelig. Och så kommer det 5 på 1 och så är ju sören där i fotnoten jag hade glömt det. Så inte glöm det. Det är en del fotnoter i år. Men det har varit på övningarna, är det inte sant? Och det vill hjälpa dig så inte glöm dem alltså. Se på att det så är små tal. Ska vi se. Hvis vi ser här. Hvis vi finner igen då. Ja, här ser du så vitt. Där är en 7 här. Då kan jag kanske inte chans att se det där. Här är en lite fotnote, liten fotnote och där är också en annan fotnote. 7 8 så ser vi väl nederst
på siden, for der står da den tilhørende fotnoten. Og der ser du vår sjuer og åtter som står helt nederst. Ikke glem fotnotene. Hvis vi ser på første tida av vår eksamen, så står det faktisk at det et vedlegg. Og la oss se på en eksamen som har et vedlegg. For eksempel, skal vi se, der kanskje. Sånn, sånn, sånn. Ja, her er det et vedlegg. Og det er sånn som det her er, det står studentnummer sånn som det her, og dere må legge ved det vedlegget, og da må dere huske på å skrive på, og sånn som det står i år, så står det bare en strek sånn som dette, og så står det her, skriv inn studentnummer her. Skriv inn studentnummer her. Og da er det her Kari Nordmann. Sånn. Og det må selvfølgelig legges ved. Og ikke glem det å legge ved. Så det er bare ett vedlegg i år. Vedlegg A. Ja. Det er bare ett. Ja, jeg tror ikke vi trenger kopi, for det er vel sannsynligvis bare jeg som kommer til å sensurere. Kommer til å sensurere hele greia, og grunnen til det er at det er fryktelig mye arbeid for meg. Men det er det mest rettferdige. For jeg har funnet ut at hvis jeg deler de to, selv om vi prøver samme mal, så er det praktisk veldig vanskelig at da vil den ene halvparten av bunken bli ofte litt andre karakterer enn den andre halvparten. Og det er sånn gjennomslagspapir du spør om. Nei, det er bare, det trenger ikke det, for vedlegget er jo akkurat sånn som på øvingene, og der er det ikke gjennomslagspapir. Så det er bare et vanlig vedlegg, ett stykk. Og det skal ikke ha to kopier av det. Det er bare ett stykk vedlegg, og det er et vanlig papir uten gjennomslag, og det er helt bakerst sånn som det bruker å være på øvingene. Akkurat sånn som på øvingene. Ja, hvis vi ser nå på denne eksamen her da, så ser vi at her det er fra sommereksamen i år, så står det akkurat det samme. Her står det 11 sider pluss 2 sider vedlegg, og da ser du her nederst. Oi sånn. Så står det her, oi sånn, side 1 der nå. Så går vi på neste side, står det side 2 her. Så alle sider er nummerert, og så helt bakerst, så ligger vedlegget. Og det bare napper dere av, skriv på studentnummer og gjør oppgave der, og leverer. Akkurat sånn som på øvingen. Helt likt sånn som på øvingen. Skal vi se. Så en liten ting til som er viktig her, om jeg bare kommer på det. Da tar vi den femmeren, tenker jeg. Da må det bli fire. Skal vi se. Ja, hvis dere ser her er en eksamen fra en Lagrange-oppgave, fra et tidligere oppgave, et tidligere eksamen. Og helt nederst der så står det igjen en fotnote. Når vi skal finne maksimumen til Lagrange, da må vi egentlig også gjøre andre derivasjonstesten, eller et ytterligere test for å være sikre på at vi er på et maksimum, og at det ikke er et minimum. Og det er ganske mye arbeid, og sånn som det sto her er... Her om året så står det at det bare dropper vi. Du skal bare gjøre Lagrange på helt vanlig måte og ikke tenke på om det er maks eller min. For det står her at vi skal bare gjøre Lagrange på helt vanlig måte.
La oss bare lese den her. For å være helt sikre på at ligning 24 gir maks nytte, og ikke minimum nytte, så må man gjøre mer analyse. Men det trenger du ikke å gjøre i denne oppgaven. Vi skal bare gjøre lagrangen sånn som vi har lært det, og ingenting annet. Så hvis dere får lagrange, så kanskje det blir sånn i året at dere ikke trenger å gjøre mer enn det dere skal gjøre, skal ta seg. Hvis dere får det. Ja, det da flere spørsmål? Jeg vet ikke om jeg har så mye mer jeg skal føye til. Kanskje det her kan være en liten ting å huske på. Hvis vi igjen bare går direkte på et løsningsforslag, så ser du at la oss her er for eksempel renteformelen å finne n. Det er sånn typisk oppe, her er jo en halv side, da, for her er det 1, 2, 3, 4, 5, 6 forskjellige mellomregninger, avhengig av hvor mye eller lite dere gjør, og dere bestemmer hvor mye eller lite dere gjør. Men her var det sånn at vi skulle finne n'en, som var oppe i eksponenten der, i renteformelen, og hvordan gjorde vi det, bare sånn grovt sett, hvilken regel var det vi brukte? LN, ja, altså jekkenedregelen. Og når det er jekkenedregelen, sånne ord kan vi gjerne putte inn i formelsamlingen vår, det er lov. For da kommer vi fort inn dit vi skal. Og så legg merke til en ting, og dette er faktisk veldig viktig. Nesten uten unntak, altså hvis det er sånn at det blir noen sånne vis-at-oppgaver. Så her ser vi et eksempel på en vis-at-oppgave, da kommer vi frem til en formel. Og veldig ofte så ser vi at den oppgave etterpå er å bruke den formelen og bare sette inn tall. For hvis vi ser her, så ser vi at her oppe så fant vi den formelen. Og oppgave etterpå er å bruke den og bare sette inn tallene. Og ikke da smelle inn tallene med en gang, skriv først opp formelen og så tall. Og så kommer kalkis til slutt, så blir det 13,7 år. Da er det før kapitalen fordobles, eller hva verden det var. Nei, det går fra 10.000 til 15.000. Så først, hvis det er visat, så er det bokstaver og sånne ting der, og så oppgaven etterpå, så er det bare å sette inn tall og finne ut hva svaret blir. Det er nesten uten unntak. Ja? Her er det et godt spørsmål, og det spør om sånn nok-greier skal være med. Her er det antall terminer, og det er ubenevnt. Det er bare et antall. Det er bare et rett tall, det er bare 13,7. Terminer kunne vi skrevet om. Så her trenger du det ikke. Du er ikke nødt til å skrive det her, selv om det er bra at du gjør det. Men hvis det er her for eksempel, ja, nå vet jeg ikke om vi har et godt eksempel på det her da. Jo, her. Her skal du finne ut kapitalen ved hjelp av en annuitetslån. Da vil jeg at dere skal skrive nok her, for en kapital har en benevning. Og da vil jeg at dere skal gjøre det. Godt poeng. Så hvis dere får en finansoppgave med sparing og kapital og rente og terminbeløp, så vet vi at det blir nok, for vi opererer ikke med dollar eller yen i våre kurs, selv om det kunne vært det. Men skriv da det her. Men igjen, først formel som dere finner i formelsamlingen, bokstaver, så tall. Med nok dersom det er dreier seg om rente, terminbeløp, eller noe som har kroner og øre i seg. Ja? Skal vi se øving 4, om den er relevant. Skal vi se litt på øving 4 da. Da må jeg laste ned den, og jeg har avslørt meg litt da. Skal vi se, øving 4.
Øving 4. La oss bare gå kjapt gjennom en derivasjon. Det må vi kunne. Det må vi kunne. Så det her er jo logistikkoppgaver over alle logistikkoppgaver, skal jeg si, i hvert fall for oss som skal ha SCM 200 til våren. Og det var nesten alle her, tror jeg. I hvert fall veldig mange. Og det her er en oppgave som jeg har gitt på eksamen før. Så, men vi må kunne derivere dette her. Så dette her er på en måte aktuelt i den forstand at vi må kunne derivere. Men akkurat den oppgave her har jeg faktisk gitt på eksamen før. Og her ser vi igjen da, at det er å plotte figurer kan være aktuelt. Oppgave 3 er ekstremalpunkter. Og det er jo derivering, så det her er en derivasjonsoppgave, så i sånn sett så det er aktuelt. Men jeg liker jo oppgaver som har relevans til virkeligheten da. Så bare ta en sånn teorioppgave som det her er, bare en vanlig funksjon uten å si hva det er. Det er viktig for å kunne liksom derivere og den tekniske derivasjonsgreia. Men jeg vil gjerne ha oppgaver som settes i en virkelighetsmessig kontekst. Ok. Og så her er den der økonomisk analyse, ja, via matematikk og generalbudsjettligninger. Det er jo dere økonomer, da, og det kan være aktuelt. Her er det mye algebra i seg, men igjen da, så har jeg vel gitt den oppgaven der i en eksamen tidligere. Så selv om vi ikke kan garantere for at eliminasjonsmetoden holder, så går det an å gi en ny versjon av den der, og litt annen måte. Men som sagt, det der har vi treninger for å lære oss algebra. Og her er også litt vanskelig, den oppgaven der, for det er partiell derivasjon og faktisk differensialligninger å vurdere det. Den er ganske vanskelig. Kjerneregel. Og så var det Havelmås-teorem. Den er jo litt vanskelig, den der. Veldig teoretisk med differensial og sånne ting. Så den var litt vanskelig. Det var for å liksom forstå bakgrunnen og teorien dette der. Jeg synes det egentlig var en god oppgave, og jeg greide å relatere det til at Hellas er og har en liten konjunktur. Men det er relevant i den forstand at vi må kunne det som er behind the scenes, vi må kunne derivasjon og forstå hva det dreier seg om. Ja. Oppgave innledning, skal vi se, øving 6, skal vi bare finne det, skal vi se, øving 6, ja, det var oppgave 4, skal vi se hva det var i. Ja, der ja, det var en bankgreia, nåverdi, ja. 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 Ja, det er, altså slik jeg forstod spørsmålet, så spør du om, altså hovedpoenget er å sammenligne kapital ved samme tidspunkt. Om du sammenligner de to kapitalene, A og B-kapitalene, i dag, slik at du, hvis vi ser her, la oss se på oppgaven litt mer konkret. Det her var det vi fikk oppgitt. At vi får enten 20.000 i dag, eller 26.000 om 5 år. Da kan vi velge om vi vil ta den der A-kapitalen her i dag, og regne 5 år i tid, eller om vi vil ta 26.000 og regne bakover i tid. For hovedpoenget er at hvis vi skal sammenligne to kapitaler, så må vi sammenligne dem på samme tidspunkt. Slik at de er umiddelbart sammenlignbare. Så om vi tar den ene og går bakover, eller en andre går fremover, det er et fett. Hovedpoenget er, vi må bestemme oss for å sammenligne kapitalene med samme tidspunkt, uansett om det er i dag, frem i tid, eller bak i tid. Godt spørsmål. Vi kommer sannsynligvis å gå et par runder, kanskje i 10-tida, en liten runde, og i 12-tida. En liten runde. Men som dere sikkert skjønner, jeg kan ikke svare på så mye. Jeg kan ikke si så mye.
Men jeg går noen runder bare for av sikkerhetsmessige grunner. Men som sagt, vi har tre dager igjen, og de dagene er verdifulle. Opp med hånd, hvor mange er det som har eksamen en av de tre dager før matteeksamen, eller er det fri helt frem til eksamen? Opp med hånd, de som har eksamen før. Nei, ingen. Så det betyr at alle har tre rene dager. Bra. Men da må vi disponere disse dagene her. Og i hvert fall en eksamen de to neste dagene, pluss øving 6, og kanskje øving 3. Og når jeg sier at liksom, de er aktuelle, så andre øvingene er jo, men jeg forutsetter på en måte at vi kan å derivere og sånne ting. Og jeg forutsetter at vi kan litt sånn algebra med å flytte over og dele på, og så videre. En eksamen per dag, pluss øving 6 og øving 3. Da har ikke jeg så mye mer å si. Har dere flere spørsmål? Jeg finnes på Facebook, om ikke tidlig, så i hvert fall sent. Så bare å spørre meg på Facebook om det er noe, og lykke til på torsdag. Gi gjerne og ring gamle eksamenskoga pluss øving 6 og 3.